Mm-hmm. Jeg kanskje skal ha den blå og hvite. Nei, samme ting. Nei, jeg tok med den her. Fire generatorer bare da. Men jeg ville fortsatt vært én ekstra spiller, så det hjelper mye mer. Åh, oh, jøss! Yes. Er det deg? Holy shit! Slapp av da! En gang, du. This is my map, bitch! Get the fuck out! Ah, jævla svær nede my soccer-greiene var her, ass. Ja. Å oh, nei. Åh nei, kødder du eller? Jeg var nesten ferdig med den kroken der. Nei, ikke kom hit over nå da. Seriøst! Jeg var nesten ferdig jo. Åh ja, der kom du ja. Åh, jeg er så dårlig på å komme meg unna. Åh, nei! Hopp over! Oh, shit, det var der, ja. Du er der, ja, supert. Høy! Jævlig til skriking borti der, ja. Ja, det var jæklig å drive og teleporter. Jeg håper ikke han er god. Ok, nå er jeg ikke helt sikker på hvem han er ute etter. Det dunket for meg, men det er liksom... For dunker det fortsatt, da? Vet du hva faen er du? Ok, hun suger noe jævlig, men... Ja, det er bra, det. Seriøst, kan du ikke bare gi opp, da? Den kommer sikkert rett bort hit nå. Nå banker det som faen, ja. Oh shit! Så du meg? Du er rett ved siden av meg nå. Du stikker opp mot der jeg fullførte en generator. Ja, ok. Prøv å være lur. Kjelleren er i det hvite huset. Nei, firkanta min, ja. Å nei! Nei, nei, nei! Nei, flott Anna! Å, han tok en tid for meg, ja. Faen, eller jeg fikk jo ikke løpt. Det går bra, han suger. Han kommer etter meg, ja. Wow! Nei, hvordan traff du meg der, da? Hva faen skjer borti her? Tar han deg, eller snakker han? Nei, jeg kommer tilbake nå, tror jeg. Nei, jeg ser den nå. Han tar deg med til den hooken der, må han vel gjøre. Oi. Ser ikke ut som han har noen struggle-greier. Ja, så har du en krok der, ja. Det var litt kleint det der, da. Du skulle ikke se meg, da. Og så er han enda i kjelleren, eller? Ja, han var det, ja. Ja, men han traff meg. Healeren seg, ja. Så bra for han, her henger jeg. Oh shit, han er etter meg enda. Jævlig mange ganger kan port nå, jeg. Det er egentlig bare å følge med bak der hvor han er, liksom. Så kan du klare liksom å juke den. Ja, han kommer tilbake til meg. Stikker han, så å si rett på å ta random, jeg ser ikke hvorfor han... Er han etter han nå, liksom? Ser ikke sånn ut, så nå kommer han å redde meg i hvert fall. Åja, han ran. Ok, fuck it.
Dere har løpet som faen. Selvfølgelig er morderen her. Hvis jeg bare får lov til å komme meg unna her nå. Jeg er glad som faen, så føler seg kutt oppi her nå. Å, jeg hører deg jobbe, eller leite. Ja, det er en lommelykt der hvis du trenger det. Å, la oss rekke å hile hverandre da. Der ja, takk. Hva til jeg ser da? Nei. Oh yeah! Jeg hadde jo trodd at min første tekamp skulle bli så spennende. Jeg jobber bare på den... Den gen her, ass. Ja, det var ikke mye, da. Fikk det høres ut som, ja, det er nesten ferdig, så sånn. Nå går det fort, da. Nå går det jævlig fort, skal jeg tippe. Er du seriøs? Det der er så teit! Jeg stikker her, jeg tør ikke å være her. Ja, ja. Jeg skulle bare bytte, for jeg skulle begynne å bruke toolboxen på den i stedet, liksom. Og da kommer det skillcheck, så sånn, ja, det feilet du. Det er så teit. Nei. Jeg ser deg borti der. Det er en generator her borte hvis vi... Når du skal ta på denne, skal jeg bare gi faen i noensinne å bruke turnboks igjen. Hvis jeg slipper knappen så fort når den kommer, så burde spillet skjønne at han hadde kanskje ikke litt tid til å reagere, og han bare slått han. Men han kan kanskje klare å komme seg unna. Nei. Åh, den kom så fort! Unnskyld, jeg suger! Åh, herregud! Jeg vet ikke hva som skjer, jeg vil få ikke fullført en fucking generator. Oi, oi, oi. Tenker jeg skal prøve å redde han. Ja, jeg er med på den, herregud. Nå er vi noobs. Hvor er det igjen da? Han kom seg unna, ja. What? Åja. Ok, ikke noe fuck-ups nå. Oi, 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 nå er han litt nærmere. Ah, ja, det var han, ja. Det er jo veldig klart at jeg møtte på han random som var skadet. Åh, hvor kommer de så jævlig kjapt da? Så legger det litt i tillegg. Åh, jeg ser dere borti der. Jeg jobber på den generatoren vi fucka på. Åh, han kommer hit. Den var nesten ferdig også, da. Jævlig bra at det ikke er noe sånn der fuckings one-hit bullshit lenger, da. Ja. Michael Myers, det er litt teit. Den generatoren borti der var nesten ferdig. Jobber dere på den? Jeg jobber på den der, ja, hei. Jeg skulle ta og spurte rundt, og så komme tilbake til den på min stad. Ja. Han jobber på en generator her, han, eller? Han her har jo kommet et godt støkke på den der, så jeg bare tar den her i stedet. Er det deg? Ha da. Jeg snurrer rundt med kamera, så bare, var du der plutselig? Oh, der vet du. Åh! Men ikke han forstyrrer, jeg vil bare få jobba sammen, da går det mye fortere. Også når man treffer på skillcheck seg også. Åja. Det var jo litt kleint da. Der er den. Jeg fikk ikke med meg hvor den andre døra var, altså. Det er litt kjedelig. Nei, ikke heller. Åh, kommer de utover, tror jeg. Åh! Jeg rakk akkurat ikke å få opp døra, kødder du, eller? Åh, jeg ser døra. Det går bra. Åh, den andre døra var der, ja. Ja, den ene døra er oppe nå. Åh, jeg setter meg fast, da. Sprint. Jeg må løpe ut, jeg. Hvis ikke, så der vi er. Hvor er du henne? Åh, der, ja! Åh, faen. Han er etter meg. Åh! Nei! Nei! Nei, jeg er rett her! Jeg er rett her! Kom igjen, krabb! Krabb! Nei! Jeg prøver å... Åh, du er nødt til å tulle meg nå! Det kan ikke være så nærme! Nå får jeg ikke lov til å struggle, eller? Hva skjer? Hva skjer? Jeg får ikke lov til å struggle!
Åh, hva er det som skjer nå da? Nei, åh, det er så bullshit. Faen, jeg får håpe han random er der, jeg vet ikke hvor han var. Ja, nå dabber jeg da. Ja, jeg prøvde å få tatt slaget for deg, men jeg var sånn, åh. Kom tilbake igjen da, what the fuck? Kan du ikke bare la meg komme meg ut nå da, vær så snill? Jeg ber deg, jeg var så derbe. Hvis du nei, du får ikke gjort det. Jeg tror du akkurat ikke får strek, eller? Han driver, ok, jeg tror han skal la meg komme ut. Han nikka liksom, så... Hvis jeg kan plukke meg opp nå, da. Han andre står klart og tatt slag for deg, liksom. Ok, han låt meg gå. Så, takk Gud! Åh, det var en guy. Han har jo fått masse... Åh, det hadde vært så kjipt å dabbe der, ass. Fy fader.